Da jeg på vei til Lucid Motors, skal se den nye showroomen deres, som ligger ved Sten og Strøm, Louis Vuitton og Scotchman. Da står vi altså ved den nye herligheten I Norge nå, på Karl Johan. Lucid Air, den kommer da I fire versjoner. Tour, Touring, Grand Touring og Dream Edition. Det en spesialutgave som kommer I Limited Edition og koster da 2,2 millioner. Ellers så starter bilen faktisk på 1 million. Den billigste Pure kan fås både med 4-hjulstrekk og 2-hjulstrekk. Og litt av det ser du faktisk her. Utrolig liten motor, helt lik foran og bak. 74 kilo, har 500 kilowatt, 670 hester. Og så har du batteripakke, sånn som på de fleste andre biler. Den største har 22 moduler. Og da får du ekstremt god fotbrønn her sånn. Den største har faktisk fire batterimoduler her også. For å få den ekstreme rekkevidden på 883 kilometer. Og det til tross for at batteripakka bare 112 kWh, tror jeg. Tror du det noe rundt der? Ja, stemmer. 112 kWh. Og det jo et 900 volt-system, og den skal lade 300 pluss kilowatt. Her sier de rundt 350. Det vil si at du vil lade opp 40 mil faktisk bare på et lite kvarter. Det betyr jo også at bilen veldig energieffektiv. De snakker jo her om et forbruk på 1,49 per mil faktisk. Det jo rekord faktisk I bilverdenen I dag. Det ikke det eneste som rekord med denne bilen her. Lucid har jo hatt en tankegang med at bilen ikke skal være større enn den må være. Og lav luftmotstand har også vært veldig viktig. Derfor så det her verdens mest aerodynamiske produksjonsbil I dag. Og så har de prøvd å holde størrelsen nede. Bilen mindre enn en Tesla Model S, både I lengde, bredde og høyde. Samtidig så skal den være større innvendig. Og det Plassen nemlig helt enorm I den bilen her. Du har 550 liters bagasjerom. Dessverre så har du jo ikke en kombibakluke, men du har en kjempestor sedanbakluke. Og her ser man litt hvordan det ser ut inni. Du har faktisk skiluke også. Det vil jo glede nordmenn. Så har du et enormt rom under her sånn. Og på siden. Den har også verdens største bagasjerom foran. Sjekk her. 280 liter. Det jo nettopp på grunn av voldsom jobbing for å få motorene så små som mulig, som vi akkurat har sett. Også med en god del farger. Du har den I 6 forskjellige farger, 4 forskjellige felger og en rekke interiørvarianter, så her får du faktisk velge akkurat som en luksusbil, alt fra 19 til 21 tommer. Grand Touring, den får du jo fra 1,6 millioner drøyt. Legger du på den største lydpakka og det mest avanserte kjøresystemet som inneholder ultralyd og sensorer, lidar og hele pakka. Her kan du faktisk se at lidaren også skjult I forhold til alle andre som har en klump. Så da kommer den på litt over 1,8 millioner. Jeg inne her. Får deilig massasje I stoler som kan justeres voldsomt. Kan jo ikke si annet enn at jeg synes det her veldig inspirert av Porsche. Det en frittstående skjerm her. Med alle lys og de mest kritiske varmefunksjonene for norsk vinter her.
Det som faktisk er litt kult, det er at de har tatt hensyn til norsk vinter, sånn at vindusviskerne, hvis de fryser fast, så ligger en liten vibrasjon som rister dem løs, samtidig som det varme I bladene. Samme det med de dørhåndtakene som vi kan se her. De går jo inn når du kjører eller bilen står stille. Men de jo til å ta tak I, heldigvis. Jeg liker jo litt dørhåndtak. Men de har tatt hensyn til at de faktisk kan fryse. De har også en vibrasjonsfunksjon som gjør at de ristes løst hvis det blir is. Det jo genialt. Det vet jo alle som eier Tesla Model 3 og Y. Her har du jo Alcantara-lignende stoff. Kvalitetsfølelsen virker jo egentlig utrolig bra. Her har vi noe treverk også. Minner faktisk litt om Nio. Så har du fysisk volumknapp. Og til vifte og temperatur. Her sånn så har du jo de vanlige funksjonene. Og de gutta her har jo ikke tenkt å vinne noen skjermkamp. Den her jo ikke større enn en vanlig iPad, og du kan til og med bare skyve den vekk hvis du ikke gidder å se på den. Da har du fortsatt de viktigste funksjonene her sånn. Gjenstår å prøve alt dette her ute på veien. Men under her har du et kjempestort rom. Så kommer jo den fram, og her har du jo de forskjellige kjøremodusene I fokus. De lett tilgjengelig. Så har du selvfølgelig vanlige bilinnstillinger her nede på knapp. Vi kan åpne dører og sånn her. Dette har jeg faktisk ikke testet. Det jo bagasjerom, frunk, ladeluke. Veldig lett, som du ser, så har jeg massasjen da. Forskjellige lystemaer. Her har du ladevisning. Det jo ikke veldig vanskelig å skjønne dette her. Egentlig tvert imot, veldig enkelt. Skulle vi ønske noe her I Norge var jo at det her fantes på knapper her oppe, så vi slapp å gå innom skjerm, men ellers så jo dette her veldig intuitivt og enkelt, vil jeg jo si. Så har du her to andre koppholdere. To plasser til mobil, kun den ene som lader faktisk. Og lokk til å legge over her. Skal jeg si noe negativt der, så virker kanskje det lokket her litt billig. Og som materialen her også. Kunne kanskje vært noe annet. Ikke noe her, og jeg kan ikke se noe sted som jeg kan putte inn noe ladeplugg her. Ellers det jo Alcantara her, og stoff der. Og rikelig med justeringsmuligheter, det så vi jo her litt tidligere. Her kan du jo egentlig justere det aller meste. Lyskontrollfunksjoner her sånn, og volum og kanaler og sånne ting her sånn. Dørene jo softglass, men det som enda mer spesielt jo dørvinkelen. 120 grader åpning, hvis du skulle ønske det. Vi setter oss inn. Jeg har jo tatt setene her igjen. Vi ser om det plass. Kritiske rune I bakseta. Det bra høyde til taket her sånn. Kan jeg prøve å få på noe lys her? Ja, det gjør man med trykket der. Vi ser hvordan det å sitte I midten. Det som vanlig litt strammere. Og dette her jo den bilen med det største batteripakka. Så her har man ikke den store fotbrønnen. Så hvis man ønsker god rekkevidde, så lider de baksetet litt mer. Ellers så har jo som jeg viste I sted, de mindre batteripakkene
har jo ikke batteri der du har føttene, så da har du en såkalt fotgarasje som Porsche har. Da slipper man den vinkelen der, for det er ikke spesielt luksusverdig, synes jeg da. Så har den to Isofix i baksetet. Vi ser om vi klarer å få den her da. Her har vi da en, et armlene med et lite rom. Et rom her. Og så har du trolig, ja, det er betjening av solgardiner faktisk. Så gikk den ned bak meg. Ganske kul bil altså. En annen ting jeg kan klage litt på her, det er jo at jeg får jo ikke beina under her. Men sjekk her da. Det er jo rimelig god plass her. Her igjen, så har du jo ja, du har ventilasjon her sånn, og så har du jo deilige stoffmaterialer. We expect to start delivering vehicles here in Norway in June of 2023, so a few more months until that time. And we are taking orders today and taking test rides today. Okay, if you order a car today, when do you get it? Yeah, so depending on the specifications of the car. So the first cars that we'll deliver in Norway are the Dream Edition and the Grand Touring. And those will be available from June onwards delivery. The Pure and the Touring will be after summer, so probably towards fall and winter. When did you start the sale in Europe? So we delivered the first cars in Germany and Netherlands in December of last year. So that's where we just started, and now we are expanding into Norway. And how many cars are rolling around in Europe right now? Not too many. It's not too many, but we expect to see that ramp up this spring. So actually the start of production of the European cars will happen this month in March. So after a few weeks of traveling from the United States to here, they'll be on the ground here. So I think from, let's say, spring and summer, we'll see more and more cars on the roads here in Europe. Is the production in the speed that you want? Yeah, production, it took us some time last year to get it to the level that we wanted, but production is now definitely in full swing. As we said during our last earnings call, production is no longer a bottleneck for us, so it's definitely going in the right numbers right now. Yeah. So yeah, it's not that's not the issue, so making sure that we get as many cars for Europe as we can. Total global sale, what is the target? So we 2 weeks ago announced that we project to sell between 10 and 14,000 cars globally this year in 2023, and that's going to be very much dependent on the macroeconomic conditions. Mm. So you are going to be a small actor in the market? Initially, yeah. Our ambition is obviously to grow and to become a much more of a player in volumes. But for us, it's really about ramping up right now. It's rather set the right expectations and over deliver, so to speak, than the opposite. So.